God morgen. Klokka er 9. Jeg har stått opp fordi jeg skal spise litt før jeg drar og kjører Pia. Det er fortsatt litt sånn uvirkelig hva som egentlig skjedde i går og den opplevelsen vi hadde. For det første så ble bloggen lest 2600 ganger eller noe sånt. Og det normale er mellom 50 og 100. Så vi var ganske langt over, for å si det sånn. I dag også så er den hittil lest nesten 300 ganger. Så det er faktisk... Det er veldig gøy da. At folk sjekker oss ut og... At de kanskje... Liker det de leser og ser og sånne ting, da. Så nå skal jeg forte meg å spise litt frokost før jeg skal kjøre Pia på jobb. Så up in the morning. For å si det sånn, det blir en ganske fancy frokost i dag. Det er taco-rester fra i går. Det er hjemmelagd guacamole av det. Det er hjemmelagd nacho-ostesaus av det. Altså, han kan lage mat, altså. Det er ikke tull. Så nam. I bilen på vei til jobb. Jeg skjønner ikke, men jeg synes stemmen min har begynt å bli liksom på en måte enda eller dårligere igjen. Jeg skjønner ikke helt hva som skjer. Så bloggen vår ble lest. Her har jeg snakket om allerede. Ja, for at jeg viste dere jo hvordan tallet så ut, og det ser ut som det skal bli holdt jeg på å si, bra tall i dag også. Så ja da. Jeg vet ikke helt om jeg har landet helt enda. Det var sånn skikkelig vanskelig å sovne i går, for jeg bare tenkte på dokumentaren og alle de utrolig hyggelige meldingene vi har fått og sånn. Ja da. Ja, vi har jo den beste scenen i verden. Det har vi. Herregud. Og nå har vi fått, ja, siden i går så har vi fått 20 nye også. Så det er jo litt gøy. Det er kjempebra. Og jeg vet at det var flere av de som så på dokumentaren som har følt oss på Instagram, og det er jo veldig hyggelig. Vi er jo veldig aktive på Instagram, det er vi jo. Vi liker å legge ut bilder av stash. Så jeg kjører bak en bil som er helt lik type som min. Kult. Ikke sånn slemt med, men jeg synes den fargen der var finere enn din. Jeg vet det. Jeg satt akkurat og tenkte på den. Hvorfor har jeg sånn farge på bilen min? Den var jævlig sprek. Jeg har fått en veldig viktig jobb av Pia, og det er å velge ut noe vi skal ha til middag i dag. Vi har noe sånn kebab-kjøtt. Så har vi noen marinerte greier. Det kan vi ta. Og så... den er bare å holde på. Så må vi ha noe til. Ja, vi finner noe. Men da blir det det her til middag i hvert fall. Så det er noen til... Sitter på en kule. Det er noen timer senere. Jeg skal nå straks ut og hente dekka til pappa, som jeg skal kjøre til Oslo i morgen. Men nå har jeg sittet på YouTube, og så har jeg sittet og sett på... hva heter det? Long Island Medium. Og det er liksom personer som kan snakke med de døde, da. Eller spirits som de snakker med. Og det er så interessant å sitte og se på, fordi liksom de treffer helt fremmede mennesker, og så får de sånne connections med døde personer som har med den personen å gjøre. Og det hadde vært så utrolig spennende å vært med på en gang. Skal innom at jeg hadde vært veldig redd for at visse mennesker hadde kommet fram. Som jeg kanskje ikke er like interessert til å høre hva har å si.
Mens andre hadde jeg veldig ønsket at kom fram. Jeg sitter her og blir kjempefølsom når de liksom sitter og prater om mennesker som døde av forskjellige sykdommer, som nå sier at de har det helt fint og sånne ting da. Så det er nesten litt sånn at jeg har lyst til å prøve å undersøke om det finnes noen som tar sånn her i Norge, liksom. Det må jo være det. Jeg mener at jeg har hørt om et eller annet. Men nei, det hadde vært veldig interessant å sjekke om noen hadde kommet gjennom for oss. Hvis jeg skulle lage pesto, da synes du hadde vært best på sandglass eller sandglass? Jeg vet ikke hvor mye pesto får du av gangen da. Det vet jeg ikke. Den var jo litt søt egentlig, de her. Jeg likte dem bedre, men nå liker jeg sånn skrutopp bedre enn de der. De der? Ja. Ja, det er sant det. Da tror jeg jeg kan prøve å finne sånn på, finne på nettet. Sånn her ønsker jeg meg, for det bruker sånn hele tiden. Men ikke sånn liten den. Ja, for jeg bruker en sånn når jeg lagde guacamole i går. Mm. Skal vi ete? Rett i nebbet. Hvor er vi? Ja. Nom. På Ski Storsenter? Ja. Litt å spise pasta carbonara. Yum. Godt. Mhm. Men den er sterk. Den chipotle mayonnaisen? Mhm. Ja, den var sterk, ja. De her har vi sett i London før. Og nå har de kommet til Norge. Det var litt veldig dyrt, men bortsett fra det. Moro. Lager da, men det kan jo faktisk hende vi trenger mye. Ja, men det gjør at vi skal bare sjekke der borte sånn om vi har noen billigere versjon, liksom. Ja, her. For eksempel da. Her har vi en kjeller til 50%. Ja, fordi han gikk ned faktisk. Han gikk ut i går, men det er ost er jo ikke noe problem. Nei. Hva med den da? Vi var innom meny på Ski Storsenter. Og kjøpte et par ting. Pia kjøpte seg en sånn early bird frokostdrikk. Det er yoghurt, korn og frukt. Early bird er en ny nyhet fra Synnøve Finden. De har også yoghurt, den kommer jeg tilbake til. Så ble vi litt sånn inspirert av Thea Grim når vi var i Bergen. Så hadde de en sånn her med noe speltbrød som de lagde. Så det her skal vi lage vårt når vi får steke om, pluss at det brødet her har fyllet tre kaker på grovhetskaka, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, skalaen, ja. Og det er liksom tre eller mer da, som er det beste brødet, for det er veldig grovt. Så hadde de apelsinjus til 1990, den her er suverent god, så da tenkte jeg at da tok jeg med den. Så har jeg kjøpt meg hårfarve, det her er Garnier Olia, ja. I Intense Mahogany. That's Mahogany! Er det ikke det hun sier i Hunger Games? Så en First Price hvitost, og så da yoghurten eller musli, early bird, yoghurt, korn og frukt i jordbærsmak. En naturell magerost, og så fordi at jeg skal prøve meg på å lage mac and cheese fra Bonna denne uka her. Så kjøpte jeg en sånn cheddarost som var 50% satt ned på grunn av dato, men altså, ost kan man spise etter at han har gått på dato. Null problem. Så det her var det vi kjøpte på meny. Vi har noen bursdaghilsninger vi skal gjøre.
For det første, Julianne og Rebecca har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Woop woop. Og så har vi Ninni, hun har bursdag i morgen, så hos venninna hennes, Synne, tror jeg hun het, mener jeg husker, spurte om vi kunne gratulere med dagen, si gratulere med dagen i dag, for da så hun det på bursdagen sin. Så gratulerer så mye med dagen, Ninni. Det er veldig hyggelig altså, å kunne få lov til å si gratulere med dagen til dere i vloggene. Det liker vi. Vi har også fått en del spørsmål på Love with Food unboxinga i dag, om vi kan ha en taste test. Og vi har nå, etter å ha fått noen kommentarer og sånne ting på det at vi delte opp taste testene og unboxinga, så har vi bestemt oss for at vi ikke skal gjøre det lenger. For det første så var det litt sånn... Men det er feil måte å si det på, for vi har ja, da, altså, ikke... Det er ikke grunnen til at vi har... Men det har fått oss til å innse da, ja, at det vi gjør er egentlig å sløse med det vi får. Mm-hmm. Fordi vi åpner alt sammen med en gang. Så det vi tenkte nå er at vi heller, hver gang vi smaker på en ting fra boksen, så har vi det med i vloggen. Og ja, så sier vi fra at, ok, det her var fra Love with Food, eller det her var fra Munchpack, eller hva vi gjør for noe. Og så kan vi heller fortsette å gjøre sånn at vi smaker på én ting i videoen. Så får vi se om vi finner ut at det funker bedre. Host, host. Så, ja. Vi sitter og ser på reprise. NRK 3 viser... Vi er på TV i dag også! Yay! Jeg lurer på om det skjer noe annerledes i dag. Akkurat nå så ser vi på Fredrik som er i Oslo. Ja. Så vi sitter og ser på reprisen. Mamma gjør det også tydeligvis, for jeg fikk meldingen også. Så det er like moro i dag faktisk å være på TV. Overraskende nok. Natta alle sammen. Natta. Vi ses i morgen. I morgen blir lang dag på jobb. Så Guro får ta seg av det meste av vloggingen i morgen. Frem til hun skal til det i hvert fall. Så ses vi i morgen. Vi håper dere får en fin dag, og så snakkes vi. Natta.